Hei og velkommen til Blodkreftforeningens webinar om seneffekter etter blodkreftbehandling. Dette det siste webinaret vi arrangerer i år, men jeg sikker på at vi også ses over nyåret på flere webinarer. Men temaet i dag et tema som vi vet opptar mange, og vi har fått med oss et dyktig panel. Vi starter med et videoopptak av et foredrag som Stein Kvaløy skal holde. Så har vi et panel her rundt bordet med Ingrid Hals, som kreftsykepleier på avdeling for blodsykdommer på Rikshospitalet. Og vi har Blodkreftforeningens leder Olav Gjøstene, som jeg herved har gleden av å gi ordet til. Velkommen til et nytt seminar i vår regi. Velkommen til Blodkreftforeningen. Vi setter stor pris på at så mange kobler seg på og kan delta på dette seminaret også. Vi har hatt stor og bra deltakelse på de webinarene og de elektroniske samlingene som vi har hatt i år. Som dere alle forstår, så har dette vært et år vi måtte legge om våre seminarer, våre arrangementer, brukt tid på det vi kan gjøre via datasystemene, brukt tid på trykksaker og brukt tid på materiale rundt de forskjellige diagnosene som vi som organisasjon har medlemmer fra. Vi kommer til å fortsette med det i 2021. Vi kommer nok til å være mer forsiktige enn den generelle offisielle rådgivningen når det gjelder å invitere til arrangementer. Men vi kommer til å bli mer og mer aktiv i bruk av webinarer og dette virkemidlet. Vi kommer til å se litt på formen, vi kommer til å se litt på måten vi gjør det. Men vi håper i hvert fall dere setter pris på disse initiativene, og med antall påmeldte i ettermiddag, så har vi i hvert fall kommet med et tema som svært relevant og svært viktig for så mange av oss. Det hvordan virkninger og bivirkninger påvirker en etter behandling eller under behandling. Noen har jo langsiktig behandling som nesten pågår kontinuerlig. Andre har engangsbehandling, men føler jo virkningene over tid. Vi skal komme tilbake til det, og vi har med oss en topp ekspertise for å snakke om dette. Og Stein Kvaløy kjent for en del av dere. Han har vært leder av kreftavdelingen på Radiumhospitalet, startet med kreftbehandling i 1976, vært professor på Universitetssykehuset i Oslo, og nå pensjonert, men bruker fortsatt 2-3 dager i uken på det som et nasjonalt kompetansesenter for seneffekter. Og bruker tiden der også på en liten poliklinikk ved Radiumhospitalet, som spesialisert på dette. Så vi ønsker han virtuelt velkommen og gir ordet til han før vi etterpå skal gi ordet til Ingrid Hals, som sitter ved siden av. Så Stein Kvaløy, vær så god. Velkommen alle sammen. Jeg skal i dag holde et foredrag om seneffekter i forbindelse med kreft og kreftbehandling. Mitt navn Stein Kvaløy. Jeg har arbeidet med kreft i mer enn 40 år. Jeg begynte her på Radiumhospitalet i 1976 og i prinsippet pensjonist, men jobber fortsatt 2 dager i uken med langtidseffekter. Jeg har erfaring fra de fleste kreftsykdommene og behandlingen av disse, og har fulgt et svært spennende felt hvor utviklingen har vært enorm, hvor prognosen bedret betraktelig fra ca. 35% fra jeg var ung kandidat til i dag, hvor man kurerer over 70% av pasientene. Og jeg pleier ofte å si at jeg driver med kreftarkeologi, for det jo egentlig behandlingen som ble gitt
for mange år siden, som nå dukker opp som bivirkninger og komplikasjoner etter denne behandlingen. Ofte er dette symptomer og tegn som vi ikke visste så mye om den gangen vi startet opp. Og som dere ser her, så er det faktisk ganske mange plager som man kan få. Og det dere også kan se, det er jo at dette er også symptomer og tegn som vanlige friske mennesker får etter hvert som de lever. Vi snakker om psykiske plager, for eksempel angst og depresjon. Det kan være kroniske plager i form av fatigue eller kronisk tretthet, hormonforstyrrelser, og det kommer vi litt tilbake til. Redusert seksualfunksjon, redusert fruktbarhet, ikke minst perifere nerveskader, benskjørhet, muskel-, ledd-, skjelettplager, tannhelseproblemer, lungesykdom, hjerte-karsykdommer, skadet tarm, som ofte treffer mange pasienter som har vært gjennom blant annet livmorhalskreft. Og så øker denne pasientgruppen som da kureres for en kreftform, har ofte en litt høyere sjanse, risiko, for å få en ny kreftform. Den er ikke veldig stor, så jeg vil ikke anbefale at man går rundt og engster seg for mye rundt akkurat dette, men det er altså slik at man har fått behandling både med stråler og cellegiftbehandling, som i seg selv er kreftfremkallende. Og det er jo mer et uttrykk for at vi ikke har kommet så fryktelig langt med vår behandling. Og så er det en god del utfordringer i forhold til kunnskap om seneffekter. Mange av seneffektene kommer jo kanskje året eller noen år etter behandlingen, men for en del pasienter og for en del behandlingsformer så kan disse oppstå først lenge etterpå. For eksempel, som jeg skrev her, 10-30 år etter behandlingen. Det kan være en utfordring både for pasienten, for pårørende og for helsepersonell, av den enkle grunn at du nesten har glemt at du hadde kreft for 10-15 år siden, og man relaterer ikke da den plagen som pasienten får til tidligere behandling. Så er det jo slik at kreftbehandlingen hele tiden blir jo modifisert, den blir modernisert, og det vi også ser er at ny behandling, der kjenner vi ikke fullt så mye til de bivirkningene som vil utvikle seg over tid. Så her er det hele tiden, ja, dette er et felt i bevegelse, og man må på en måte være litt inne i det for å forstå hva som skjer. I forhold til seneffektene så er det jo slik at man har et ønske og forhåpning om at plagen skal gå over. Og det kan ofte være ganske vanskelig for mange å forstå at en del plager blir kroniske. En del har kroniske smerter av ulike grunner. En del har perifere nerveskader hvor de har smerter. Prikkinger, stikninger, for eksempel i hender og føtter etter cellegiftbehandling. En del har kronisk trøtthet som de fortsetter å ha i lang tid. Kommer litt tilbake til det. Og så er det slik at vi har ikke alltid behandling for seneffektene. Det er jo det mest deprimerende for meg som doktor, at vi faktisk av og til må si at vi prøver å lindre plagene. Likevel så er det slik at man må lære seg å leve med plagene. Man kommer ikke tilbake til for eksempel det aktivitetsnivå som man hadde før man fikk kreft. Og hvis vi skal gå litt raskt inn på ulike plager, sykdommer etter behandlingen, så vet vi for eksempel at strålebehandling mot halsen, skjoldbruskkjertelen, det kan føre til at skjoldbruskkjertelen fungerer dårligere. Den lager et hormon som heter tyroksin, og tyroksin er veldig viktig for stoffskifte. Dette er et symptom
og en bivirkning som ikke kommer ett år etter avsluttet behandling, men kanskje 20, 25, 30 år etterpå. Og hvem tenker på at pasienten fikk strålebehandling den gangen? Det er det kanskje ikke alltid vi gjør. Også relatert til selvfølgelig dosen som man fikk mot strålebehandlingen. Også er det jo de pasientene som har fått fjernet skjoldbruskkjertelen på grunn av kreft, men de er jo enklere å følge opp, for de får substitusjonsbehandling. Men noen av de symptomene, det er jo slapphet, tretthet og vektøkning. Og dette vil jo gjelde ganske mange pasienter som har fått strålebehandling på denne måten. Det gjelder lymfekreft, det gjelder lungekreft, det gjelder brystkreft, det gjelder øre-nese-halskreft for eksempel. Den andre litt vanskelige tilstanden, det er skade på testikler og eggstokker etter kreftbehandling. Og i en del tilfeller så vil strålebehandlingen, den vil kunne slå ut for eksempel eggstokkene hos kvinner, og det er ikke store doser som skal til, som gjør at de blir sterile, og som gjør også at hormonproduksjonen, østrogen, progesteron, blir sterkt redusert, og de må eventuelt ha tilskudd av hormoner. Det får også konsekvens at kvinner får en tidligere overgangsalder, og for unge kvinner som for eksempel har hatt kreft i livmorhalsen, så kan det føre til altså en tidligere overgangsalder og barnløshet. Det går også ut over sexlivet for mange, fordi at man får mindre lyst, man får overgangssymptomene i form av tørre vaginalslimhinner og så videre, som gjør at samleie blir smertefullt og ikke forbundet med stor lyst. Og lysten er også ofte nedsatt på grunn av redusert hormonproduksjon. Nevropati. Polyneuropati, vi kan vel kalle det nervesmerter, det er det veldig mange pasienter som får etter behandling. Altså uavhengig av diagnose, men faktisk oftest betinget av cellegifter. Pasientene kan ofte si at jeg har prikkinger og stikkinger og smerter i fingre, underarmer. Jeg har vanskelighet med å gripe ting, jeg glipper fort ting som jeg skal prøve å holde i et fast grep. Jeg greier ikke å skru opp korker. Kraften er blitt dårligere. Likedan når det gjelder føttene, så har pasientene stikninger, prikkinger under føttene. De sier jeg går på sokker. Følelse av å gå på sokker. Jeg har ingen følelse med underlaget. Snubler mye lettere enn før. Dette er store plager som faktisk varer i mange år etterpå. Jeg har sett pasienter ha disse plagene i 10-15 år etterpå, og det er en del pasienter hvor dette dukker opp mange år etter avsluttet behandling også. Så her er det mange ting vi ikke vet så mye om. Og jeg henviser ofte pasientene til nevrolog som gjør en del nervebaneundersøkelser, og som finner at her er det en del forstyrrelser. Og så, ja, så har man registrert dette, og så kan man jo spørre, hjelper det noe? Ja, det objektiviserer for så vidt de funnene som man har gjort når man snakker med pasienten. Men vi har ikke så veldig mange hjelpemidler egentlig, men det finnes en del medikamenter som man må prøve. Det blir ofte litt sånn prøving og feiling med ulike medikamenter. Fysioterapi kan ha noe effekt. Noen kan ha effekt av akupunktur. Noen kan ha effekt av spesialskotøy. Jeg tenker spesielt de som har blitt litt ustø, og så videre. Balansetrening kan være viktig. Mange ting her som man kan gjøre, men som ikke nødvendigvis tar bort plagene. Men det er veldig viktig at pasientene kommer til noen som da kan dette godt. Så er det strålebehandling mot bekkenregionen, har vi jo særlig
kanskje lagt vekt på akkurat her. Og det er liksom denne delen av tarmen, den ender opp nede i bekkenet. Denne her enden, den går ut i endetarmsåpningen, og så ligger da det som heter rektum, det ligger da i bekkenregionen. Og for mange pasienter så vil disse som har svulster her, så vil de ofte få strålebehandling mot akkurat denne regionen. Det vil gjelde for eksempel pasienter med cervixkanser, altså med livmorhalskreft. De får ganske store stråledoser. Det gjelder pasienter med prostatakreft, som også får strålebehandling mot denne regionen. Og det gjelder pasienter med kreft i denne delen av tarmen, nedre delen av tarmen her sånn. Og de har veldig mange plager av strålebehandlingen spesielt. Ofte har de også fått dette kombinert med cellegiftbehandling og dels kirurgi. Slik at her er det ganske komplekse plager disse pasientene har. Og jeg kan nevne noen. Pasienter for eksempel med livmorhalskreft kan 5, 10, 15 år etterpå være plaget av hyppige diarréer, vanntynn avføring opp til 10-15 ganger i døgnet i verste fall. Det forstyrrer hele normallivet ditt, fordi at mange på grunn av endringene som skapes av strålebehandlingen, så fører de også til at de får en litt annen lukkemuskulatureffekt. Her skjer det strålforandringer, og hvor muskelfibrene kanskje blir litt borte, det blir bindevev i stedet. Så det renner ut av pasientene, og de greier ikke å holde igjen. Så, og det kommer så brått på, og hvis de ikke da får gått på do i løpet av noen få sekunder, så går dette i undertøyet. Og dette vil også gjelde for blære, for eksempel. Altså hvis du har fått strålebehandling mot blæren, som jo også ligger i samme område, så kan man få akkurat de samme symptomene. Og vår oppgave blir jo ofte da henvise pasienten til riktig sted. Ja, dette har vi vært bortom. Når man får strålebehandling mot bekkenet, så går det utover produksjonen av kjønnsorganer. Det kan gi sterilitet, smerter og blødning ved samleie og et ganske problematisk seksualliv, både hos menn og kvinner. Og jeg spør alltid pasientene hvordan det er med seksuallivet. Og jeg tenkte til å begynne med at dette begynner folk å lure på i hvilken grad jeg er ute for å snoke. De er veldig glad for at jeg stiller spørsmålene, og alle har mer eller mindre plager med seksuallivet. Så jeg henviser ganske mange pasienter til seksolog, blant annet, for å få en del tips og hjelp. En del må ha hormoner, hormonsubstitusjon, og endokrinolog kan her hjelpe. Dette er et stort, stort problem for mange. For de som får strålebehandling mot bekkenet, så kan det også føre til at lymfestrømmen tilbake, altså det går blodårer som fører blodet først den ene veien og så tilbake igjen. Men i tillegg så har vi små lymfekar, og når de blir bestrålt så skjer det ofte at de blir avstengt, og det medfører at det kan hopes opp mye lymfe i, for eksempel som i dette benet, som er vesentlig tykkere enn dette. Samme kan skje ved brystkreft, hvor man har fått strålebehandling mot armhulen, da blir armen hoven. Mange pasienter, i alle fall med de med livmorhalskreft, kan ha dette bilateralt, eller i begge bein. Og det er ganske tungt, altså beinene kan bli kanskje mer enn 10 kilo tyngre enn det de vanligvis er. Og dette skal man drasse på, og det er en ganske tung greie. Her bruker man fysioterapeuter, man kan til lymfedemmassasje, det finnes også pulsatorer som kan
presse lymfødemet tilbake. Man altså trekker på sånne strømper, og så er det noen pulser som går opp, og så presser lymfevevet tilbake dit det skal. Blandet effekt. Ganske slitsomt. Det blir ikke borte. Dette er en varig plage. Og jeg tror ikke det finnes noen spesielt god, sånn spesifikk behandling, annet enn det jeg nevnt. Fatigue er kanskje en tilstand som det har vært mye oppmerksomhet på. Og det er jo fransk og betyr sliten, eller vi kan jo kalle det kronisk tretthet. Det forekommer i befolkningen, det forekommer under kreftbehandling, og det forekommer etter kreftbehandlingen. Dette er en artikkel om kronisk tretthet som ble skrevet til tidsskriftet for Legeforeningen i 2017. Den er ganske god og dekkende for akkurat fatigue som sådan. Det kan hentes opp på nettet. For mange pasienter så er fatigue et av de verste seneffektene, fordi at det får så stor inngripen i deres personlige liv. Altså det går på jobbsituasjon, det går på identitet, selvbilde, aksept fra andre, mistro fra andre. Hør her, du er jo, ser jo frisk ut, og du er kurert for kreft, du skal være hoppende glad, og du skal kunne gå og jobbe 150%. Så, og en del er, har det slik at de greier det ikke. De greier det simpelthen ikke. Og dette fører jo også til for en god del at det påvirker det private livet ved at man isolerer seg, mindre sosial aktivitet, altså nærmest en isolering. Og man orker ikke å gjøre noe husarbeid, man orker ikke å lage mat, man orker ikke å handle, og det faller da mer arbeid på partneren. Man orker ikke ha sex, for eksempel. Altså alle disse tingene som for oss andre er helt opplagte daglige sysler. Så de er veldig inngripende. Når pasienten kommer til oss, så bruker vi faktisk ganske mye tid, har i alle fall en times konsultasjon. Vi får en beskrivelse hvordan pasienten opplever det, når startet det, hvordan har det utviklet seg, hva gjør det verre, hva gjør det bedre, og tanker om plagen. Og andre plager i tillegg. Hva har man i tillegg som da kan addere til denne tilstanden? Og da er det mange ting som er viktig. Det ene, det er en regelmessig livsførsel, tilpasset aktivitet og hvile og søvn. Og så når det gjelder da å bruke krefter, for det er en av de tingene som mange pasienter etter hvert selv finner ut, det er at jeg kan gjøre én aktivitet hver dag. Gjør jeg flere, så går det ut over fatigen. Så jeg må planlegge hva jeg skal gjøre dag for dag. Pasienter sier at hvis jeg skal ha gjester, så må jeg planlegge når jeg skal dusje. For det å dusje er i seg selv en ganske anstrengende øvelse. Hvem har tenkt på av oss friske at det å dusje er et stykke arbeid? Antagelig ingen. Og dette har mange funnet ut, og vi har jo folk også på ulike kurser hvor man prøver da å fortelle litt om akkurat det. Andre tiltak, det vil være fysisk aktivitet. Vi vet en del om at fysisk aktivitet, trening, jeg pleier å kalle det fysisk aktivitet, fordi at trening, da tenker alle på at de skal ta på seg kortbuksa og joggeskoene og fly i maraton. Det er ikke det som er greia, men man må prøve da å finne en aktivitet som er tilpasset fatigue-situasjonen, og som gjør at man får en effekt av det, og ikke blir mer sliten. Det finnes en rekke andre ting, som for eksempel kognitiv terapi, stressreduserende, mestringsteknikker, og så er det kanskje det aller viktigste, tenker jeg,
det å ha realistiske forventninger og aksept. Men det viktig også å være klar over at man kan bli bedre. Og noe av dette nok også at man lærer seg å leve med en sånn tilstand. Jeg skal ikke gå nøye inn på dette, fordi at det litt opplagt. Men kreftbehandling som sådan kan gi en rekke tilleggsplager som man kanskje ikke ville fått ellers. Det hjerte-karsykdommer, redusert livskvalitet, diabetes, overvekt, benskjørhet, angst, depresjon og så videre. Og vi vet at fysisk aktivitet, som jeg nevnte, kan føre til at noe blir bedre. Et sunt kosthold viktig. Det viktig å, og med det så mener jeg jo egentlig at det viktig å holde vekten i første omgang, og at man spiser sunn mat. Og det finnes en god del anbefalinger for kreftoverlevere. Det finnes en god del litteratur rundt dette. Den kan være verdt å lese. Der står det mye om langtidsbivirkninger. Hvis man går inn på helsedirektoratet.no, så det også en epistel der om seneffekter etter kreftbehandling og faglige råd. Og da skal jeg kanskje straks slutte. Jeg vil bare si det at vi som da jobber i vår poliklinikk for seneffekter, vi har et regionalt samarbeid. Vi har en grei link inn til de ulike spesialistene, både her på Oslo Universitetssykehus, men også på de store sentralsykehusene, både hjertespesialister, hormonspesialister, nevrologer, smerteteam, sexologer. Vi har en egen virksomhet her for psykosocial onkologi. Vi har en virksomhet for rehabilitering. Vi har for fysioterapeut, fysikalsk medisiner, gynekolog, tannlege. Og så det en ting som veldig viktig der ute. Det fastlegen, som må bli et ganske viktig bindetegn og bindeledd. Det som pasientene ofte sier at fastlegen har ikke hørt om vår poliklinikk om seneffekter i det hele tatt, så de må be fastlegen om å henvise til oss. Og dette vil bli bedre med tiden. Det ikke noe som da bekymrer meg veldig, men det kan være at de pasientene som mest våkne også kanskje får i hvert fall tidligere et tilbud. For det finnes ganske mye der ute som kan hjelpe pasientene. Kreftkoordinatoren i kommunene synes å være en veldig viktig person. Og det fastlegen som henviser til oss, bare for å vise litt om gangen. Og så det faktisk ganske mye gode tilbud i kommunen eller bydelen. Frisklivssentraler finnes i hver kommune. Du har fysioterapeuter. Vi har ulike kurs. Vi har pusterom, som det heter. Det kreftforeningen som driver. Læring- og mestringskurs og pusteromstilbud ved sykehusene som man kan oppsøke. Montebello-senteret i Messenalien driver også en god del kurs som rettet mot bivirkninger, komplikasjoner, fatig. Og så det mange rehabiliteringssentre med døgntilbud. De tar imot pasienter med ulike plager etter kreftbehandling. De tar imot også grupper av pasienter med fatig og forslag til tiltak. Vi har her det vi kaller fatigekurs. Vi har en ganske stor tverrfaglig gruppe med fysioterapeuter, psykologer, leger, ernæringsfysiologer som ser på en del av disse pasientene sammen og kommer frem med et forslag til hvordan man skal forhåpentligvis bedre pasientens tilstand. Da takker jeg for oppmerksomheten.
Det finns mye lesestoff der ute. Gå inn på kreftforeningen.no og de andre stedene jeg har nevnt. Og så søker man på Google, så vil man også finne ganske mye rundt dette. Lykke til! Da sier vi tusen takk til Stein Kvaløy, som har delt med seg av sin erfaring, sin enorme bakgrunn innenfor behandling av kreftpasienter og ikke minst området senskader og seneffekter. Nå skal vi over og snakke litt mer retning av det med blodkreft og leukemier. Og det er jo en sånn refleksjon jeg ofte får fra pasienter som har en av disse diagnosene. Og det er, tenk om jeg hadde hatt krykker eller en gips. Da ville andre mennesker forstått at det var dårlig. Og utfordringen er jo, når man har vært gjennom behandling, så regner jo alle med at da skal man også være frisk. Og det er man nødvendigvis ikke. Man har fått effekter av den behandlingen som kan være svært forskjellige, og som iblant kan være også vanskelig å håndtere i forhold til både omgivelser og få forståelse for når det gjelder behandlingen. Så det vi skal nå få er en introduksjon fra Ingrid Hals, som kommer til å sette oss litt mer inn i dette her. Og dette er jo områder som vil være mer spesielle, spesifikke, enn kanskje noen av de områdene Kvaløy var inne på. Fordi pasienter med blodkreft og leukemi jo i stor grad behandles med medisin, transplantasjon, ikke så mye med kirurgi og stråling. Noe stråling er det. Og dermed så vil også effektene kanskje bli litt mer spesifikke. Det går på skjelettet. Benskjørhet, som Kvaløy var inne på, er jo en faktor som absolutt berøres, for det er jo der blodet produseres. Men det går også på neuropati, fatig, fordøyelse, og spørsmål om fysisk aktivitet og muligheter for fysisk aktivitet. Det føler jeg ofte er en av utfordringene for svært mange blodkreftpasienter. Jeg skal ikke gå inn i detaljer. Vi har med oss toppekspert, 8 år ved blodavdelingen, eller hematologisk avdeling som det heter hos dere, på Rikshospitalet. Ingrid Hals. Kreftsykepleier og ekspert. Vær så god. Ekspert. Men et lite punkt først. Vi samler opp spørsmål, og det er spørsmål som gjelder både foredraget til Kvaløy og foredraget til Hals, og så går vi gjennom det så godt vi kan etterpå. Ja. Ja, jeg heter da Ingrid, og som Olav sier her, så jobber jeg som spesialsykepleier på hematologen på Rikshospitalet. Sengepost, for å være mer eksakt. Jeg skal snakke litt om seneffekter. Dere er pasientgruppa jeg kjenner veldig godt. Når jeg tenker på blodkreft, så tenker jeg både akutte og kroniske leukemier, men også på myelomatose, som jeg kommer til å ta med litt her. Har jo en definisjon av her som vi startet med egentlig, men det som er litt spesielt med blodkreftpasienter, det er egentlig det at dere har ikke en tumor. Det er systemisk, det er i blodet. Det kraften er overalt når den blir oppdaget. Det betyr at vi kan ikke operere, vi kan ikke skjære dere. Det er ikke på noe tidspunkt vi kan gjøre det heller. Vi stråler sjeldent. Det er så sjeldent at det telles nesten ikke. Det blir mest cellegift som blir tatt i bruk for å gjøre dere friske. Og den cellegifta er altså, det er ingen som får så masse cellegift som det dere gjør egentlig av alle kreftpasienter.
kan man si. Og det er klart at det er den cellegiften her som gjør at dere får seneffekter senere, og både under behandling og i tillegg, egentlig, bivirkninger. Høydose cellegift er altså noe som både de med akutt myelogenleukemi har fått, gjerne før en transplantasjon. Akutt lymfatisk leukemi får det flere, ca. 8 ganger, er det vel, i løpet av sin behandling. Og HMAS-pasientene, myelomatose-pasientene, får det i sammenheng med HMAS, rett og slett. Det er klart at all denne cellegiften her, og ikke bare høydosene, men de fører til seneffekter. Og hvor lenge kan man snakke om hva som er seneffekter? Er det 5 år som er den tiden som dere følges opp? Jeg tror egentlig ikke vi kan si det. I det hele tatt, jeg tror ikke vi kan sette et tidspunkt på det, egentlig. Men det som er viktig, det er det at hvis dere opplever noe, eller kjenner på at noe ikke er helt bra, så er det viktig at dere snakker med legen deres for å utelukke at det er annen sykdom, og ikke bare seneffekter. For jeg tror dere gjerne blir så vant til at det er sånn småtteri her og der, at dere tar alt for å være seneffekter, egentlig. Og det kan være litt farlig, egentlig, sånn sett. Det er uten tvil, så er rehabiliteringstiden deres i årene som kommer etterpå, det er, ja, er det kamp eller er det tålmodighet? Det er vi som har gjort det her mot dere. Dere er uten tvil en veldig takknemlig gjeng som går gjennom det her og klager veldig, veldig lite. Det er mitt inntrykk, i hvert fall. Skal vi se. Hvis vi ser litt på seneffekter, så går det jo på de fleste organ. Det er hjerte, lunger, hud. Det er sekundære sykdommer. Infeksjoner ser vi ofte. Det som er ramset opp her er ofte, veldig ofte i sammenheng med GVHD etter transplantasjon. Men de infeksjonene som vi ser oppstår ganske ofte er jo reaktivering av CMV og EBV i viruset. EBV er jo det som vi på norsk kaller kyssesyken, og CMV er cytomegalaviruset, som vi som regel har uten at vi vet det, egentlig. Vi som er friske merker ikke at vi har fått det heller. Men når det reaktiveres etter transplantasjon, og når immunforsvaret er dårlig, så kan dere bli ganske dårlig av den CMV-en. Og det kan oppstå i alle organ i etterkant. Endokrinsykdom. Vi ser at dere kan få sekundær diabetes, som vi kaller det. Og det kan oppstå det oppstår alltid på grunn av kortisonbruk. Kanskje står dere på kortisoner etter ferdig behandling også, i tillegg. Og ellers er det, vi ser også at det kan bli litt sånn påvirkning av, skal vi se hva det heter for noe. Kommer ikke på hva det heter. Nei, da går jeg bare videre. Men lever- og nyresykdom. Lever- og nyresykdom, så både lever og nyre blir jo veldig påvirket av cellegiften. Uten tvil. Og nyrene får virkelig gå gjennom det, og de som skal sile ut alt av gift, for å si det sånn. Neurologiske sykdommer. Neuropati er jo noe vi ser veldig ofte, spesielt hos dem som har hatt ALL eller myelomatose, egentlig. Mye av det, vi ser at de yngre blir raskere kvitt neuropatien ofte.
Mens hos de eldre så tar det gjerne litt lengre tid. Det var vel 10 år det var snakk om her, som Stein snakket om. Men det er viktig å si fra tidlig, hvis man kjenner på den prikkingen i fingertuppene, at man føler at man går litt på nålet, egentlig. Eller det er vanskelig å kjenne at man går på noe i det hele tatt. Så er det veldig viktig å få sagt fra, for det at fysioterapeuter, altså de driver på spesielt med fysioterapi for neuropati, da. Og så er det selvfølgelig andre neurologiske sykdommer også. Muskel- og skjelettilstander, altså vi gjør dere vel beinskjør tidligere enn dere ville ha blitt hvis dere ikke, hvis dere hadde slått på den behandlingen her, uten tvil. Sterilitet, eller altså vanskeligheter med å få barn, barnløshet, er jo også noe vi ser forekom, spesielt hos kvinner som går gjennom denne behandlingen. Det er spesielt kvinner, er for det at menn kan vi høste sæd fra og fryse ned før de begynner behandling. Men hos kvinner så tør vi ikke å ta ut noe eggstokkvev, fordi at vi er redde for det at det skal sitte igjen noe leukemi i det vevet. Og ergo så får ikke kvinner høste noe egg. Og det føles helt sikkert urettferdig. Og mange av våre pasienter er veldig unge. Så det er klart at de har kanskje ikke kommet til det punktet at de tenker på å få barn en gang, egentlig, når det her skjer. Psykosocialt, der er det mye uten tvil. Når man er ferdig behandlet, man skal hjem, man skal starte livet sitt igjen, da er det er ikke like enkelt. Man gleder seg, men det er ikke alltid det like enkelt å komme tilbake. Man er glad for å være hjem, kanskje, men ting er ikke sånn som det var før. Man har gjerne fatigue. Det har de fleste. Opplever vel egentlig fatigue, har vi fått rapportert. Til en viss grad, hvertfall. Og de som er rundt deg, om det er venner eller familie, de har kanskje ikke helt forståelse for det du har gått gjennom. De tenker sånn, ja, men du er jo frisk. Så nå kan du jo bare, ja, altså, nå kan du jo leve som normalt igjen. Men så enkelt er det altså ikke akkurat alltid. Skal vi se. Hvis vi ser litt på ansvarsfordelingen, når det kommer på seneffekter, så har du et ansvar for å si fra om det er noe du kjenner på. Hver minste lille ting bruker jeg å si. Si fra. Si fra til fastlegen din. Si fra til når du er på kontroll. Uansett, si fra. For det er så viktig. For vi kan altså spørre og grave så mye som mulig på kontroller og sånne ting, men det er dere som kjenner på det, så si fra i tidlig. Så kanskje de klarer å gjøre noe med det. Dere kan få hjelp både på regionsykehus, på lokalsykehus, fastlege. Kommunen kan gi, altså de har jo både psykolog, fysioterapeut, kreftkoordinatorer, kreftsykepleiere, ernæringsfysiologer, blodkreftforeninger, vil jeg jo anbefale, i tillegg. Og så har jeg egentlig et lite spørsmål til dere, og det er når kunne dere ha tenkt dere å få informasjon om de senvirkningene, eller senbivirkningene? Fordi vi snakker nok ikke så mye om det når dere kommer inn med nyoppdaget leukemi. For det er så mye annet å snakke om. Men vi tenker da at det er veldig viktig at vi dekker det feltet her. Og jeg er redd for at vi gjør det ikke nok. Vi forbereder dere ikke nok på det. Vi er for dårlige på det.
Og da lurer jeg på, når kunne dere tenkt dere at vi snakker om det her? Det vil jeg veldig gjerne vite. Også selvfølgelig i hvilken form vil dere vite, med hvilken fokus vil dere vite, hva er normalt å forvente, og i tillegg forbered fem pasient og familie, at på kontroll, for eksempel den første kontrollen på poliklinikken, hvis man skal snakke litt om det da, at man faktisk har med seg familiemedlem, sånn at man er to sammen. Det er alltid lettere å huske når man er to sammen. Ja, det er ikke lett å huske alt selv. Men forutenom det, alltid skrivne spørsmål, hvis dere kommer på noe, når som helst, egentlig. Hvis vi ser litt på tiltak, Rikshospitalet har en ernæringspoliklinikk. Legene våre henviser dere gjerne til ernæringspoliklinikken. Hvis det er veldig, veldig mange av dere som sliter med å spise igjen, det å få godt opp i vekt, og det å hele tatt få i seg mat, og synes at mat smaker godt, det er utfordring. Men ernæringsfysiologene har så masse bra forslag, og det er så mye som er kommet på markedet nå, at det er veldig mye man kan lære av ernæringsfysiologene. Seksualitet, i Oslo i hvert fall, på Radiumhospitalet, så har de seksologer. Vi har en seksolog, hun er sykepleier og seksolog, jobber på poliklinikken. Det kan være veldig greit å få snakke med dem. Det er helt greit å si fra om sånne spørsmål også. Det er ikke noe flaut, og ikke noe som vi synes er rart at dere spør om i det hele tatt. For det er jo viktig. Aktivitet. Der har vi fysioterapeuter, som dere kan henvises til i kommunen. Når dere er innlagt, så får dere selvfølgelig fysioterapeut hos oss. Smerter, der har vi smerteklinikker og et veldig bra anestesiteam på Rikshospitalet i hvert fall. Hvis det er noe med hud, det går jo gjerne da i GVHD-hud, så er det å få snakke med en hudlege, bli tatt prøve av kanskje. Og så er det jo kremmer vi anbefaler, og selvfølgelig da bruk solfaktor 50, sier vi jo alltid at dere skal gjøre på sommeren, inntil et år etter dere er ferdig transplantert i hvert fall, når dere går på cellegift, og så lenge dere går på sandimmun eller immunsupprimerende medikament. Apotekene har faktisk en helt spesiell solkrem til dere. Hvis dere trenger hjelp i forhold til arbeid og NAV, så kan dere få snakke med en sosionom. Det er ikke noe problem. Sosialt og familie, hvis det er utfordringer der. Kreftforeninger har veldig mye tilbud i forhold til både sosiale spesielt er det barn involvert, så de er en veldig bra gjeng å ta kontakt med. Og vi kan selvfølgelig bidra til å hjelpe dere å finne de her instansene. Da. Traume kan man få etter man har gått gjennom den behandlingen her, og da kan det være behov for å snakke med en psykolog eller en psykiatrisk sykepleier. Det kan faktisk være ganske lurt. Jeg bruker å si det at sånn som vi har en fastlege, skulle vi egentlig hatt en psykolog i tillegg. Burde hatt begge deler. Det er nok like viktig. Sekundær kreft, det kommer jo gjerne da så fall mange år etterpå. Men det tenker man ikke må gå engst seg for. Jeg er enig med det Stein sa. For vi kan bli påkjørt av en lastebil i morgen, og vi kan få kreft både for det at man har gått gjennom kreftbehandling, og for det at man ikke har gjort det. Så ikke gå og tenk på det, er mitt beste råd.
Og så er det i tillegg da tenner og tannlege, tannpleier. Vi bruker jo det odontologiske fakultetet som ligger rett over for Rikshospitalet, hvor det er studenter som er og kan se på. Men vi får også tak i tannleger da. Og dere har jo krav på erstatning hvis det, noe ikke blir helt bra med tennene i etterkant. Og så vil jeg si at vi har en seineffekt poliklinikk som ligger på Ullevål. Den er drevet av sykepleiere. Det er 2-3 avanserte kliniske sykepleiere i hematologi. De har jobbet på sengeposten tidligere. Eller jobbet på Ullevål når det var hematologen der. Det er en dedikert lege, men som utfører utredninger, rådgivning, oppfølging og behandling, og henviser gjerne videre. Og alt dere trenger å gjøre er møte opp, ring, send en e-post. Vi kan hjelpe dere fra poliklinikken å komme i kontakt med dem her, fra vår poliklinikk altså, og komme i kontakt med seinpoliklinikken. Og så vil jeg også si da at vi har nå et eget myelomatosesenter på Ullevål. Så det var på tide å få et eget sted for myelomatosepasientene, for det er en stor gjeng. Er det. Ja. Da kan vel jeg si tusen takk til Ingrid. Bare tillegge at du har nå brukt en del eksempler fra Rikshospitalet, ja. En del eksempler fra Oslo, men menyen, altså de sakene som Ingrid sier kan tas opp, det er spørsmål som må tas opp med det sykehuset og de fastlegene som dere har og har kontakt med. Men ikke vær redd for å ta det opp. Hvis de sier at det ikke er umiddelbart tilgjengelig, så må de finne ut av hvor dere kan få den støtten som Ingrid her har vært inne på. Så det er viktig at man over hele Norge får lik behandling, og det skal man ha, og det får man. Men dermed er det også litt initiativ, da er vi tilbake til den lille første punktet, at det er litt ansvar hos deg selv å ta det opp enten direkte eller via pårørende med de legene dere er i kommunikasjon med. Så dere vil da føle en del av de forholdene som er tatt opp her, og følg opp det. Det er viktig, og det gjelder mange. Og her er det områder som det medisinske personalet som dere har kontakt med, alt fra kreftkoordinator til fastlege til sykehus, er tilgjengelig på dette over hele Norge. Hvis de sier det ikke er det, så kan jo det være en sak å ta opp med Blodkreftforeningen, så skal vi så gjerne følge opp en sånn sak. Det gjør vi. Og bare la meg også nevne en liten sak. Det var et av de siste punktene til Ingrid, og nå skal ikke jeg komme inn på spørsmål og svar her forløpig, for det skal vi gjerne ha fra dere. Men det gjelder tannlegebehandling. Det har nemlig vært et spørsmål som har kommet opp ganske mange ganger til Blodkreftforeningen. Ikke minst på grunn av behandling for å styrke beinmargen, som gis spesielt myelomatosepasienter, men sikkert også andre. Og her er det refusjonsordninger. Det har vært omtalt både på vår hjemmeside, i Margen-bladet vårt, og det er informasjon hvis dere ser på vår hjemmeside om det. Jeg mener bestemt at det ble oppdatert bare for en ukes tid eller to siden. Og det er en utfordring, fordi tannlegene er ikke alltid klar over hvilke rettigheter pasienter har som har fått slik behandling. Men det er rettigheter, og det er refusjonsordninger som er effektive for slik tannlegebehandling etter medisinsk behandling. Den synes jeg bare var riktig å påpeke, fordi vi får ofte spørsmål om dette. Da har vi åpning, og da tror jeg vi gir ordet til Eddie, som har fått inn en del spørsmål.
Det har kommet en del spørsmål her, og det er fortsatt mulighet til å sende inn flere spørsmål. Vi ser jo også at vi har fått en del spørsmål som kanskje går litt på siden av det med sceneffekter, så det kan vi jo se litt på om vi kan kommentere på noe av det. Men det er jo et spørsmål her som går på det, og om vi vet hvor mange som går over i full uføretrygd. Altså, har vi noen måte tall og statistikk som viser hvordan det går? Jeg har dessverre ikke noe særlig innsikt i akkurat det, altså. Jeg tror da at man må snakke med legene som sitter og lager statistikk og tall på akkurat det for å vite det. Mm. Ja. Så det kan jeg dessverre ikke, det tør jeg ikke å svare på. Det vi vet som forening er jo at det er en betydelig del av våre medlemmer som må gå ut av arbeidslivet eller redusere sitt arbeidsengasjement på grunn av sykdommen. Hvor mange det er, det tør jeg ikke si ut fra en medlemsundersøkelse, for det vil jo ikke dekke alle. Men vi er veldig nær et sted rundt 30% som får betydelig påvirkning av arbeidssituasjonen ved en diagnose, en blodkreftdiagnose. Dette er jo ting vi kan også følge opp, blant annet i bladet vårt i margen fremover, og grave litt i disse tallene. Og ikke minst er det jo interessant å se hva kan gjøres med dette her. Er det ting som kan være tilrettelagt bedre fra myndighetenes side, for eksempel? Jeg har fått et spørsmål der fra en KLL-pasient, som spør om det er vanlig å være både trøtt både før og etter behandling, og er det noe man kan gjøre for å redusere denne trøtthetsfølelsen? Det var en KLL-pasient? Mm. Ja. Det gjelder sikkert ikke bare de. Nei, det vil jeg ikke tro. Jeg tenker jo det at det er to forskjellige årsaker til at man er trøtt før etter behandling. Før behandling så var man trøtt fordi at man var syk. Man hadde lav blodprosent og ja, man var syk på grunn av man var slapp fordi at man var syk, rett og slett. Så har vi det her med fatigue da, som antageligvis er årsaken til at man føler seg slapp etter behandling. Og når det kommer til det med fatigue, så prøver man jo å finne en måte å behandle fatigue på, og det viser seg å være ganske utfordrende, men jeg hører at en del pasienter sier at de prøver å finne bare en gyllen middelvei, hvor de planlegger at de skal gjøre det og det i løpet av en dag, og så skal de slappe av og like mye på en måte. Og det er lov å slappe av. Vi anbefaler det. Så det er nok grunn til at du, tror jeg, uten å vette med sikkerhet, at du føler deg like slapp både før behandling som etter. Mm. Hvor vanlig er det å bli plaget med helvetesild etter behandling for KLL? Det er faktisk ikke uvanlig i det hele tatt. Når immunforsvaret er lavt, så skjer vi det hos en god del, altså. At de tidligere har gått gjennom vannkopper, og så er immunforsvaret lavt, og så reaktiveres det her varicella-viruset, som det heter, og blir helvetesild. Det skjer vi ganske ofte. Da kan dere gjerne ta kontakt med legen deres og bli satt på Valtrex-behandling. For vi har behandling, men man bør starte før det har gått 72 timer. Bør man. Valtrex 1 gram ganger 3 av det vel. Vi har også fått et spørsmål der som for så vidt det har jo med en ettervirkning av sykdommen man har hatt. Altså, i disse koronatider så er det jo noen som lurer på det med vaksinering. Vil man være på en måte mindre mottagelig på effekten av en vaksine hvis man for eksempel har hatt myelomatose? Er det vanskeligere til å danne antistoffer? Ja. Jeg tror ikke jeg tør å svare på det spørsmålet heller. Men jeg vet at det jobbes hardt med dette. Det er veldig mange ubesvarte spørsmål når det kommer til korona og hematologi. Og hematologiske sykdommer generelt. Vi har jo faktisk lurt på om de blir syke i det hele tatt og får korona. Men det er bare et spørsmålstegn. Så jeg tør ikke å svare på det spørsmålet.
Olav, du hadde en kommentar. Nei, bare en helt generell kommentar når det gjelder vaksinering etter stamcellebehandling. Ja. Så det jo at dere må være forsiktig med det de kaller levende vaksiner, og konsultere med legen, med behandlende lege, hvilke vaksiner og når man kan ta de vaksinene. Det er det viktigste rådet vi kan gi. Det tror jeg ikke noe vi kan sitte og gi et generelt svar på. Det må bli et individuelt svar. Og her vil dere også stå for en situasjon med koronavaksine som vi kjenner veldig lite til. Og der vil det komme generell eller spesifikk informasjon om nettopp dette for pasienter som for eksempel har gått gjennom en stamcellebehandling. Og i forhold til for eksempel cellegift og andre behandlinger. Så den kommer. Og vi er jo enda på det stadiet at vi har ikke fått vaksinen til Norge enda. Så la vi få den til Norge, og da vil den informasjonen bli tilgjengelig. Og det kan vi vel også si at så fort, nå er det jo flere vaksiner som er på gang, og det er jo helt sannsynlig at det er flere vaksiner som også vil komme i de vaksinasjonsprogrammet som kommer. Så de kan jo ha litt ulike virkninger, og det kommer vi til å følge opp både på våre nettsider, og vi har jo også bebudet et eget webinar på nyåret om korona og blodkreft, sånn som vi for så vidt hadde i juni. Men vi velger å kjøre det når vi på en måte også vet mer om vaksinesituasjonen og hva som ligger i der, så bare følg med på våre nettsider, så kommer det informasjon om et veldig aktuelt webinar om dette temaet. Men vi har fått et annet spørsmål her. Det er en som da sliter med nevropati og stråling og smerter i både legger og føtter, hender og armer, ja. Pluss at man føler at det durer i hele nervesystemet gjennom hele kroppen. Hva gjør man da? Det høres veldig plagsomt ut. Jeg lurer på om han først og fremst har vært hos enten fastlege eller lege, eller annen lege. Fordi det finnes medisiner mot nevropati, Lyrica, Nevrontin, og de funker som regel veldig godt. Og de kan også gi sammen med opiat, for eksempel. Så der vil jeg starte, i hvert fall hvis det ikke er prøvd, så er det det jeg vil ha anbefalt. Nå vet jo ikke jeg om det har vært forsøkt med Lyrica eller Nevrontin, men det er i hvert fall der jeg vil starte. Så er det jo en som sier at vi har jo fortsatt allerede fått ganske mye kunnskap om seneffekter og også det med sekundærkreft. Og at han synes det er viktig å følge pasienten og fange opp ettervirkninger av behandlingen gjennom hele livsløpet. Og at her finnes det jo på en måte også selvrapporteringsskjema som man kan bruke som et minimumstiltak. Men hva er grunnen til at dette ikke gjøres sånn systematisk? Ja, det der har det vært utrolig masse snakk om. Vi hører jo til med en sykepleier som tok doktorgrad rundt det her. Og prøvde å ordne et skjema, eller lage et skjema, eller finne et skjema. Greia er det, at det er faktisk like vanskelig å få godkjent et skjema som det å få godkjent et medikament. Og det er ikke tull engang. Så det skal være nok forskning på dette skjemaet, og ja, nei, det er kjempevanskelig. Men vi håper veldig på å få et skjema inn. Vi har jo vurdert å bruke andre skjema som kanskje ikke er spesifikt for senvirkninger eller seneffekter sånn sett. Men det er faktisk kjempevanskelig å få godkjent et skjema. Det er helt utrolig, kan man si. Men da vil jeg bare gå tilbake til det at hver kontroll, man er jo på 3 måneders, 6 måneders, 9 måneders, 1 års kontroll, eller rett og slett gå til legen sin hvis man kjenner på noe som ikke er som normalt. Så det er det beste jeg kan foreslå der, og jeg håper at det kommer et skjema som man kan fylle ut kanskje på akkurat på kontrollene og sånne ting. Eller dagbok. Det anbefaler vi jo faktisk å holde dagbok. En som lurer på om det er vanlig å få tarmproblemer, irritabel tarm, etter immunterapi og cellegift? Ja, det er helt riktig. Det er veldig vanlig.
spesielt immunterapi. Det er ganske, ser man mer og mer at det er ganske vanlig. Ved cellegift så er det det at vi kan si irritabel tarm, altså det som er det at cellegifter er jo ikke smart nok til å drepe bare kreftcellene. Den tar alle, de tar de gode cellene også. Og den tar spesielt celler som er raskt delelige, som deler seg raskt, og det er celler som hårsekkene, slimhinnecellene som er i munn, svelg, magesekk, tarm, hele veien ned, rett og slett. Det er også celler som deler seg raskt, og det er der vi ser mye bivirkninger fra. Da. Så derfor så er det, det stemmer det at det er veldig vanlig med magetrøbbel etter både cellegift og immunterapi. Mm. Hva kan man gjøre med det? Nei, man bør jo da snakke med legen sin, som sagt. Det bør man fortsatt gjøre. Noen plages jo utrolig mye, så mye at de springer på do døgnet rundt. Men jeg vil anbefale å snakke med lege, få tatt avføringsprøver for å se om det er en infeksjon, at, altså bekreft at det ikke er en infeksjon, først og fremst, som man kan behandle. Og så kan man få loperamid, altså sånn som er samme som Imodium, da. Bruk det for eksempel. Og det er kost som kan gis i tillegg. Ja da. Mm. Loff og blåbær, sier vi. Mm. Mm. Fiberløs kost. Så det er jo på en måte stikk i motsatt av kostholdsrådene, ja, som er ellers. Yes, det er akkurat det det er. Nei, for det har jeg jo også hørt at det er en del som rett og slett plages med såpass mye at man kan ikke følge de som er de såkalt sunne kostholdsrådene. Nei, det er kjempevanskelig. Det er det også. Ja. Det er en stor utfordring, det med magen. Men det som er bra, det er at det som regel går seg til med tida. Det vil jeg absolutt få påpekt at det gjør. Det vedvarer ikke. Men det kommer an på hvilken behandling du har fått. Er det et stamcelletransplantasjon, allogen, så er det jo veldig viktig å komme seg til legen raskt, egentlig. Men hvis det er annen form for behandling man har fått det gjennom, så vil det nok gå over. Men som jeg vil ha få sagt, det er å få gått til legen og kanskje starte med å få tatt avføringsprøve. Mm. Mm. For å utelukke infeksjon. Ja. Så er det en her som sier at det har problemer med blodårene sine etter behandling for myelomatose, og har vært gjennom både høydose cellegift og fått egne stamceller. Og går til kontroll hver 8. uke, og så må man stikkes omtrent 8-9 ganger før man greier å få tatt en blodprøve. Er det noe man kan gjøre med det? Den årene, de klarer vi å ødelegge ganske godt med den cellegiften. Det vil jeg absolutt påstå. Det er ingenting man kan gjøre for å få bedre årene, dessverre. Det har ikke jeg hørt om i hvert fall, kan jeg ikke si. Hvis det er sånn at vedkommende skal over en lengre periode få behandling eller tas blodprøver og sånne ting, så kan det faktisk være en idé å få satt inn en veneport. For dere som har hatt CVK-er, sånne sentrale kateter, så er en veneport, den blir lagt under huden, og så settes det en sprøyte inn i den veneporten. Men den er ikke synlig når du tar ut nåla. Hvis dere, for dem som ikke har vært borte igjen før. Det kan være en løsning, rett og slett. Mm. Da kan man både ta blodprøver, få blod, få væske, få alt mulig, egentlig. Mm. Mm. Her er det en som er allogentransplantert for AML i 1990, og så ble det oppdaget kronisk nyresvikt i 2008, og har på en måte snakket med flere andre pasienter i blodkreftforeningen, som man har møtt gjennom blodkreftforeningen, at dette ikke er så uvanlig. Hva er kunnskapsstatusen om nyresvikt for blodkreftpasienter i dag? Det her er mange år. 1990 og 2008. Åtte var det? Mm. Ja, det er mange år, 18 år. Jeg tør ikke å uttale meg om når det kommer til så mange år som 18. Jeg vet at nyresvikt er ganske vanlig
under behandling. Men det er også noe vi bruker å få kontroll på. Hvis det er et problem i så mange år, så kanskje de står på noen medisiner som de har stått på over lengre periode. Jeg er usikker om det er noe sammenheng der også. I over så lang tid. 18 år, og så nyresvikt. Veldig vanskelig å si. Det kan absolutt sikkert være en sammenheng. Det vil jeg tro at det kan være. Men det trenger heller ikke å være det. Nyrene har jo fått litt juling da, det skal sies. Tidligere. Så, ja. Er hørselsvekkelse en seneffekt etter cellegiftbehandling? Ja. Det er ikke akkurat... Det er faktisk enkelte cellegifttyper, i hvert fall som vi gir til ALL-pasienter, som kan gi dårlig hørsel. Men faktisk har vi antibiotika, som kan gi dårlig hørsel. I større grad enn cellegift. Og det er to forskjellige typer vankomysin, som er veldig vanlig å få. Og det er gentamysin, som også er veldig vanlig å få. De to antibiotikaene kan gi nedsatt hørsel. Det kan det. Og så har vi sett nedsatt hørsel med dem som har fått nyoppdaget sykdom, men det blir jo ikke det hele tatt det samme. Men det er antibiotika i større grad enn cellegift, faktisk. Det er en her som nevner at bindevevsbehandling også kan få gi god effekt i forhold til seneffekter. Vet du noe om det? Det har jeg ikke hørt noe om, altså. Nei. Bindevevsbehandling, da. Det er jeg ikke kjent med. Hva er det? Nei, jeg vet ikke. Nei. Spennende. Jeg har kjent om å lese om det. Ja. Gå tilbake på jobb og høre om det. Kan krampe i legg og føtter skyldes synskader etter cellegift? Det kan det. Det er nok neuropati vi er inne på da. Men det kan faktisk også være at magnesiumen er lav eller litt høy. Da kan man få sånn rykninger eller kramper. Eller, ja, det kan man få. Så få tatt noen blodprøver først og fremst kan være litt greit. Og så bli henvist for å sjekke om det kan være en neuropati. Hvertfall hvis det varer lenge. Hva kan du gjøre hvis du har urolige føtter om natta? Spør den her. Ja, den går inn under det samme, egentlig. Det er sånn maur, som vi kaller det, maur på fotene. Veldig ubehagelig. Dere vil ha gått på apoteket og snakket om eventuelt prøve magnesium, eller eventuelt gå til legen. Det er også enkelte smertestillende tabletter man faktisk kan få. Så snakk med legen om det. Og det er veldig viktig at da legen vet hvilken behandling du har gått gjennom. Det må jo, hvis man bytter fastleger og sånne ting, det er viktig at de vet hva dere har gått gjennom. Ja. Kan neuropati gå over etter mange år? Ja, det kan det. Heldigvis så kan det gjøre det. Vi ser jo det at det tar mye lengre tid for dem som er eldre. Og hva er eldre? Det er jo gjerne dem som er oppe kanskje har passert og blitt 60. Der ser man det at det kan ta mye lengre tid, og det er ikke alltid det forsvinner helt, men at det blir bedre. Dem som for eksempel er 20 år når de får det, det bruker det som regel å gå seg til helt, og det er i løpet av et par år. Altså, det er ganske mye. Det kan gå over mye tidligere også. Men neuropati kan gå over. Det kan det. Men det er viktig å søke hjelp der og da. Fysioterapeutene er kjempeflinke på det. Du kan begynne å gå med sånne lodd og sånne ting, blant annet, og vite at de har sett at de gjør. Så ja, fysioterapeutene kan være behjelpelige på det. En som spør her om det er det riktig at man skal unngå for høy puls etter å ha vært gjennom HOMAS-behandling? Høydosebehandling. Og hva er i så fall definisjonen på høy puls? Nei, det har jeg aldri hørt. At det er noe man skal unngå. Definisjonen på høy puls, det er hvis du har puls over 90. Det er ikke uvanlig i det hele tatt. I hvert fall, jeg vil si at det er bra å få opp pulsen litt. Så det der høres ut som en myte.
som jeg ikke har noe kjennskap til i det hele tatt. Jeg har aldri hørt det, faktisk. Nei. Så jeg tror ikke det at det der er noe sannhet i, faktisk. Pulsen er jo gjerne høy når man er inneliggende. Det høres ut som tull. Ja. Mm. Det har jo vært nevnt en del av de hjelpeapparatene som finnes, og så er det en som her spør, hva gjør egentlig en kreftkoordinator? Kan du si litt om det? En kreftkoordinator jobber jo gjerne sånn som her i Oslo, da. Det er det gjerne en kreftkoordinator i hver bydel. Hver kommune skal ha det. Sånn, hvis kommunen ikke har det, så er det ikke bra nok, faktisk. De skal i hvert fall ha en, er det vi bruker å si. Men det de gjør, det er at de kan hjelpe deg i forhold til sosionom, og komme i kontakt med sosionom, fysioterapeuter, ernæringsfysiologer. De kan snakke med legen din for deg. De er liksom potet. De kan brukes til litt av hvert. Og de kan være flinke og fine samtalepartnere, egentlig. Så de vil jeg snakke varmt om. Definitivt. Mm. En som spør om, kan høye blodverdier i blodprøver hos en myelomatosepasient føre til problemer i andre deler av kroppen? Det er hvilke blodprøver det er snakk om nå, tror jeg. Ja, nei, det er stort litt generelt. Men det er vel ofte den såkalte M-komponenten som mange relaterer seg til på myelomatose, i hvert fall. Ja, den M-komponenten skal jo helst ikke være så høy, da. Det skal jo den jo ikke være. Men når det kommer til andre blodprøver, så er det jo hvis hematologiske verdiene er høy, så er det jo ikke det noe negativt, i det hele tatt. Hvis biokjemiverdi, altså natrium og magnesium og kalium og sånt der er høy, så er ikke det like heldig, for eksempel. Og det er jo gjerne på nyrene det går myelomatose. Så nyreprøver og sånt skal helst ikke være høy, i hvert fall. Jeg er litt usikker på hvordan blodprøver det snakker om, men hematologisk er bra. Nyre, lever og galle ikke er like bra å være høy. Ja. Det er en her som sier at man har fått hedtokter etter fylte 67 år. Så da blir vi et stykke etter en normal menopause, i hvert fall. Så, men kan det skyldes seneffekter etter kreftbehandling? Ja, det kan det. Det er alt mulig rart kan man få som seneffekter. Man kan absolutt få sånn hedtokter på natt, sånn svetting og sånt der. Og under behandling i tillegg. Spesielt immunterapi, vet jeg. Men man kan få svettetokter som seneffekter, kan man. Men kan være lurt å gå til legen også, få tatt noen prøver. Nattesvette kan jo også være et tegn på andre ting og mer alvorlige ting i tillegg. Mm. Det siste spørsmålet jeg har fått inn her så langt, og det er om noen smerter i hender og føtter kan oppstå lang tid etter behandling, og det har vi vel kanskje allerede vært innom. Ja, vi har jo egentlig det. Hvis vi tenker på nevropatien, så kan det oppstå senere, ja. Det kan det. Og det er jo veldig ubehagelig. Men det er det om å gjøre å få snakke med legen sin, og få bli satt på noen medisiner, altså, som er spesifikt mot sånne type smerter. Mm. Der opiat gjerne utgår, men kan kombineres med. Da nærmer vi oss slutten. Olav, du skal få lov til å avrunde. Jeg vil bare også gi en takk til deg som har stilt opp her. Jeg vil også takke legemiddelselskapet Sanofi Genzym for at de har vært med og støttet dette webinaret økonomisk. Og så gir jeg avsluttende ordet til Olav. Ja, mange takk. Jeg var egentlig tenkt å stille et spørsmål. Ja. Veldig mange blodkreftpasienter kommer over en medisin som heter dexametason. Ja. Og den har i hvert fall effekter når man tar den. Ja. Men har du noen kommentarer til langtidseffekter ved bruk av dexametason?
Ja, de er mer... Det er bare relevant for veldig mange av våre medlemmer som reiser spørsmål. Og det er det faktisk, for det er veldig mange som får det. Ja, ja, og derfor tar jeg det opp. Ja, dexametason er jo kortison, og kan derfor gi litt dårligere immunforsvar. Det kan gå litt utover immunforsvaret, det kan det. Og i tillegg så kan kortison gi da det vi kaller sekundær diabetes, litt høyere blodsukker, og det kan gi sopp enklere. Det kan oppstå soppinfeksjoner. Det er bivirkninger egentlig man ser av dexametason. Det kan vel også påvirke skjelettet til en viss grad? Ja, man kan bli beinskjør. Ja. Da kan man bli av det. Det stemmer. Så, det gjør det. Jeg tror bare det er nyttig å vite, fordi dexametason har jo effekter og bieffekter som veldig mange har erfaring med, men at det også på lang sikt kan påvirke. Ja, så, det kan jo absolutt. Et siste spørsmål. Du kan jo fortsette litt med egne spørsmål til deg. Jeg prøver bare i grunn av å reflektere spørsmål som jeg vet medlemmer har tatt opp. Ja. Og det gjelder blodoverføring. Det er jo en kjent sak at kreft bruker cirka nesten 50% av all blodoverføring som skjer i Norge. Og blodkreft tar det aller meste. Ja. Svært mange av våre medlemmer, dere som ser på, får blodoverføringer. Kan det gi noen seneffekter i seg selv? Ja. Ikke sånn direkte kroppslige og somatiske, kanskje. Men det som kan skje er at man utvikler en HLA-immunisering. Altså plutselig så kan det være sånn at det blodet man får ikke fungerer egentlig. Og det, HB-en øker ikke, trombocytten øker ikke. Og da må vi da utrede, for da er vi nødt til å finne givere som passer spesifikt for den pasienten. Så det er det som kan skje da, når man har fått mye blod. Og det er greit. Da sier jeg takk. Jeg forsto ikke helt innledende NLHA-effekter, men det... HLA, ja. Ja, HLA, det, ja, det er ikke veldig faglig språk. Dere er flinke på sånne faglige språk som gjør at de fleste av oss ikke helt forstår det. Og det er hva vi kaller legespråket, så det prøver vi i Blodkreftforeningen å hjelpe til med å oversette. Sånn at de aller fleste av oss forstår det. Ja. Men i hvert fall så har jeg lyst til å si til Ingrid Hals en tusen takk for utredningen. Tusen takk for svarene. Takk for at du kom. Og så har jeg lyst til å si tusen takk til dere som har tatt tiden i dag og vært med på dette. Vi kommer til å fortsette med arbeidet rundt seneffekter. Og som nevnt så kommer vi tilbake til det både i margen og på våre hjemmesider. Det er et viktig spørsmål. Det er et svært alvorlig spørsmål for mange. Og derfor så skal vi også prioritere det fremover. I året som kommer blir det mye video, mye skjermseminarer og... Det skal vi ha så lenge det ikke er trygt å møtes som mennesker direkte. Samtidig så vil vi nok se på løsninger hvor vi bruker begge deler når vi kan gjøre det. Vi kommer til å ha diagnosebaserte seminarer som jeg nevnte, og vi kommer til å ha et seminar om covid-19, korona og blodkreft. Vi hadde et i juni, som var veldig godt besøkt. Vi kommer til å ha et hvor vi nettopp følger opp både dette med vaksine og hvor vi er når det lir utover mot påsketider. Med det så har vi kommet til slutten av vår seminarserie i år. Vi har hatt et spesielt år. Men jeg håper dere får, selv om det kan bli en spesiell jul, i hvert fall en riktig god jul. Og så kan jeg også ønske medlemmer og pårørende, interesserte, et riktig godt nyttår. Takk for i dag.